langt sprang, det er vår, mai, du skjønner Mille, er like om hjørnet, det spire og vidunderlige ting skjer, men det finnes skår i gleden. I kommentaren «Fem ting jeg hater ved våren», som vi kan lese i Nettavisen, får de som der omtales som asfaltnissa på rulleski en prominent førsteplass. Bjørn Skomakerstuen, du er debattjournalist og står bak kommentaren. Hvorfor så irritert på fredelige rulleskiløpere? Nei, det som slår meg er at man umiddelbart etter at snøen er borte, så er det første de gjør er å finne fram rulleskiene. Og både i Sørkedalen og særlig Maridalen, som jeg henviser det her i kommentaren, så er det da, om det ikke var fullt fra før med folk som jogger og går og sykler, så kommer pinade rulleskifolk også. Og konsekvensene er, mener du? Ja, så hvis de hadde vært der selv og de skader seg, så vel greit. Men det er jo både busser og biler der, og jeg har en datter som rir inn der, så jeg kjører relativt ofte der. Og den største frykten er jo at en skal falle, for asfaltdekk der er jo ikke nevneverdig godt. Og jeg går ut fra de profesjonelle, de holder seg på lukkede baner, som i Holmenkollen, Rud i Bærum, Lillomark Arena og så videre. Og så er amatør, de glade amatørene da, som skal surre rundt der. Og for de ikke Oslo-bosatte, så er da Sørkedalen og Maridalen to litt landlige, ynda veistrekninger å gå på rulleski eller komme seg ut i marka for hovedstadsbeboere. Da. Tor Gotaas, forfatter og, la oss kalle deg, skientusiast også i denne sammenheng. Du har hørt det før, sier du, men det gjør vel ikke at kritikken mot litt trafikkfarlige rulleskiløpere er mindre vært? Det er ikke mange som går på rulleski der i våren, så Petter Northug gikk der for 14 dager siden, og de få som går der, de er jo helt, de er, etter min mening, gjør ikke noen fare, men i Oslo så har jo naturvernet nekta å bygge sykkelsti i Maridalen. Så det skulle vært sykkelsti der for mange år siden, men det har naturvernet, sånn som jeg har skjønt, nekta. Så det passer jo bra å ha en sykkelsti, det tror jeg skal komme nå, har jeg hørt, men for det er Norges mest befeide rulleskistrekning, er jo Maridalen, for det er så mye folk i Oslo, og det er så mange som kjører bil, så da går rulleskifolk gjerne i Maridalen eller Sørkedalen, så særlig om høsten er det mange som går der, men de fleste begynner jo ikke å gå før ut i mai, juni, jeg går en gang i uka kanskje, og 10 turer i året cirka, og det at noen går på våren er jo fordi de ofte skal gå skarvrenne, noen liker å gå på rulleski, noen liker da å holde bevegelsene ved like, så det er mer at det er ikke mange som går der våren også. Men det er klart, hvis du klager på det, så bor vi i Norge, for det viser at vi har det godt. Har du for godt, har for lite andre ting å frustrere, være frustrert over Skomakerstuen? Ja, du kan sikkert si det, men det er jo ingen tvil om at Norge er i en særstilling der. Jeg leste en artikkel nå fra østerrikske kombinertlandslaget i VM Oberstdorf 2021, hvor en sånn Lukas Klapfer uttaler at han ble helt sjokkert når han kom til Norge og så at wow, i Oslo går de på rulleski. Hadde vi gjort dette i Wien, så hadde vi blitt arrestert da med kanskje et lite glimt i øyet, selvsagt. Ja, godt å sette med trafikksikkerhet. Du nevner jo selv at du helst skulle sett at det var gangstier, så både fra et bilistperspektiv og fra et rulleskiperspektiv er det vel ikke bare trygt? Jeg tror det har vært 3 dødsulykker i rulleski i Norge siden det kom i 1930. Og det dør vel, jeg vet om en i 70-årene, og jeg tror det er klart til 3 dødsulykker, så det er veldig få ulykker på rulleski hvis vi ser hvor mange som går, og de som går er ganske gode, men sykkelstien burde vært bygd, men som jeg har skjønt så er det naturvernet og markaloven som har helst tenkt det så i Maridalen da. For det er jo veldig mange som går på rulleski utenfor Oslo, og mange går jo på sykkelstier, og jeg er jo fra Brumunddal, og det er jo veldig fint å gå på rulleski, så det er jo et det er ikke noe problem også, men jeg har jo en annen mening om det her enn for meg, rulleski er jo porno for meg, for det er ikke ekte vare. Langere enn jeg er ordentlig, og rulleski er porno, så jeg går på rulleski mer for å se litt på porno, ja, om sommeren. Det er noe annet med at her er preferansene veldig ulike, men ok, du påstår at rulleskiløpere er verre enn syklister. En rulleskiløper er verre enn 10 syklister, men det går jo mye sakta, det er lettere å kjøre forbi en rulleskiløper, tross alt. Ja, men de har en tendens til å gjerne ligge 2 og 3 bredden for å snakke litt, og hadde de nå enda gått etter hverandre, så skulle det skulle vært lettere å svelge dette her. Det jeg tror er at de som ikke har gått på rulleski selv, de blir mer nervøse enn de trenger å være, og det er jo bra for så vidt når det er bilister, for at
Jeg har sett at hvis det kommer noen biler bak, så ser det redd ut for de fleste som går på rulleski har veldig god kontroll, tror jeg. Men det ser kanskje ikke sånn ut, for det ser sårbar ut på rulleski. Så det er nok noe med det at hvis du ikke er vant til det selv, så tror jeg det er sånn som de som kjører bak syklister i Tour de France, de kjører jo en millimeter bak og er trygge. Men syklister, ja, men jeg tror det har litt med det å gjøre, altså. Er kanskje ikke så farlig, men du er i en sånn uhøytidlig avstemning på nettsiden deres, så er det 70% som er enige med deg i at de irriterer seg over rulleskiløpere. Hva slags tilbakemeldinger har du fått på dette hjertesukket? Nei, altså meldingen jeg har fått fra både kjente og ukjente er at oi, endelig en som skrev det vi har tenkt, og det er veldig mye støtte der, faktisk, så... Men du har ikke gått på rulleski selv? Nei, jeg har ikke planer om å prøve heller. Det tror jeg kommer til å gå veldig dårlig. Da må jeg i hvert fall på en lukka bane, så det er kontrollert og fint. Men da, kanskje, det, hvis vi skal prøve å komme til en enighet, så er kanskje at oppfordringen eller irritasjonen, frustrasjonen bør rettes mot Oslo kommune eller andre kommuner for at de ikke bygger flere sykkelstier eller rulleskiløyper, da? Jeg vet ikke, jeg har sjekket kjapt, og jeg har funnet ut at det er en i Groruddalen, Lillomarka, en i Holmenkollen, og så Rud ute i Bærum. Det er ganske nye, ganske nye. Og jeg aner jo ikke om de brukes, men... De brukes, men de er mer konkurransløyper, så de er mye mer kupierte, og... Det er ikke så lett å gå der for en motionist, så litt sånn som løypen i Holmenkollen er heller ikke så lett å motionere på. Så langt kom vi i denne rulleskidebatten i Dagsnytt 18. Takk, Tor Gotaas og Bjørn Skomakerstuen. Ansvarlig for sendingen var Gro Arneberg, teknisk ansvarlig Helge Svensson, i studio Ingrid Stenvold.